for midtgangen, og du skal fly for Arnald bagasje. Etter flyet er parkert og skiltet med sikkerhetsbeltet har blitt slått av. Vi har god takk som vi kan dra og fløye med Widerøe I dag, og vi ønsker på en stand I gjensyn. Husk å ta med alle dine personlige eiendeler når du forlater flyet, og godt utenom ingen av flyttområdet for egen sikkerhetsbeltet. Så skal vi dra med en fortsatt fin ettermiddag.